Men jeg bare lurer på, hva er det viktigste jeg bør kunne før jeg beveger meg da ut av havnen? Nei, du bør lære deg litt om båt generelt da. Ja. Ikke sant? Det er i hvert fall viktig å forstå hvordan båten virker i sjøen, kan du si. Og så er det viktig å lære seg å fortøye, og det er viktig å ha gode klær. Varme klær. Jeg tror ikke jeg har så mye klær som er egnet for ekspedisjoner. Dette kan bli for mye. Så nei. Nei. Ull er greit vel. Men da skal vi sjekke. Akryl. Ja, nei. Ja, det er den her da. Den er jo innenfor. Hæ? Så jeg har to pirate dødninghodegensere. Den kan være med. Dette er vel ikke helt... Det roper ikke Antarktis. Det gjør det jo ikke. Nei, heller disse.